God dag! Velkommen til min 8. kanal. I det siste har jeg fått en veldig interesse for Mumintrollen. Eller som de kaller det på svensk, Mumintrollen. Disse skapningene her. Det kan godt være at du har sett disse hvite flodhestliknende dyra før. Jeg har absolutt gjort det. Siden de ble skapt i Finland, har hele Norden tatt det som sin egen. Og siden jeg bor her i Noreger, så ser jeg det jevnt og trutt her og der. Men jeg har aldri visst hvem det var. Så leis har det vært for det meste av min levetid. Men i fjor, tror jeg, omkring november, ble jeg endelig givet litt inntrykk på serien. Jeg strammet på en annen kanal, og på disse strammene spilte jeg musikk i bakgrunnen. Da fant jeg mange musikkvideoer av alle slag, inkludert Mumin-musikk. Mer spesifikt disse. Nå, jeg skal si mer om musikken senere, men enkelt sagt, jeg likte den. Så langt gikk det. En måned siden, omkring i juni, ettersøkte jeg musikken litt mer. Og det ledet meg til Mumin Music-kanalen og spillelista derom. Og jeg likte musikken enda mer. Selvsagt gjorde jeg det. Det var koselig musikk. Heimslig musikk. For en eller annen grunn. Om det var dette eller noe annet, ville jeg se serien der denne musikken kom fra. I Mummidalen heter det på norsk. Oftest på internettet blir det omtalt under navnet Mumin 90s. Og jeg fant hele serien, sesong 1 og 2, på norsk. Men den vil jeg ikke se. Norsk medie er veldig preget av Heller fant jeg den opphavlige japansktalende sendingen på internettet. En plass. Uansett, jeg hadde den nå. Dette var 2. juni da jeg fant den. Jeg ventet litt før jeg faktisk startet å se episoderne, men jeg så åpningen. Den japanske åpningen. Yumen no Sekkae. Og med det var jeg selv. Gjennom de 23 dagene frem til 25. juni så jeg hele serien. Helt fra den første episoden visste jeg at dette var en god serie. Og jeg kaller ut til deg. Om du kan, se serien. Hvis du vil, selvsagt. Om du kan engelsk, kan du finne hele sesong 1 på Mumin YouTube-kanalen. Så langt har det vært min erfaring med Mumin. Jeg har sett på internettet her og der på Mumin-relaterte sider. Særlig da jeg søkte etter musikken. Men utenom det har det ikke vært noe. Nå, for dere som ikke vet, hva er Mumin? Du kan se her. Jeg har ikke sett videoen i tilfelle om den spolerer bøkene, men den er lang. Den kan være den er god. Kort sammenfattet for det jeg vet. Mumin er en barnebokserie, skrevet for om lag 3000 minus 2921 år siden av forfatter Tove Jansson. Jeg hadde sagt hva bøkene handler om, men jeg har ikke lest de selv. Jeg har ikke nok penger til å kjøpe dem. Rett og slett. For det jeg kan gisse, følger bøkene Mumin og vennene hans på eventyr som de fær på. Karakterer inkluderer Mumintrollen, Muminmammaen, Muminpappaen. Svensk og norsk poeng er litt annerledes, så dette er veldig unaturlig. Snusmumrikken, Lilla My, Snorkfrøken, Sniff, og så videre. Ja, lurer du på hvorfor jeg sier de svenske navnene? Disse er jo lagt i Finland, om du husker det jeg sa for pluss minus 500 år siden. Hvorfor sier jeg ikke de på finsk? For 1. Jeg snakker ikke finsk. Og for 2, heller gjorde ikke forfatteren Tove Jansson. Vel, kanskje. Jeg vet ikke hvor mange språk hun snakket. Men jeg vet en ting. Og det er at bøkene er skrevet på hennes morsmål. Finlandssvensk. Jeg visste ikke dette før jeg søkte opp bøkene noen veger siden. Dette kan antyde at de fleste finsker har ikke lest bøkene på det opphavlige målet. Som er en merkelig tanke å ha når du ser hvor mye de aksepterer det som finsk. Hvor mye de elsker det fra det jeg har sett i alle fall. Det er ikke så seriøst. Da jeg får nok penger, tenker jeg at jeg skal kjøpe bøkene på det opphavlige finlandssvensken. De selger de fremdeles. Siden jeg snakker og er norsk, kan jeg forstå det meste på svensk og dansk, og sammen med deg for norsk. I neste del her har jeg faktisk måttet lese på svensk Wikipedia for informasjon. Nå, at meg endelig snakke om det jeg så. Tanoshi Mumin Ikka, eller I Mumindalen på svensk mål, er en tv-serie fra 1990. Dette er ikke den første gangen Mumin-bøkene har fått en tv-serie, og det er heller ikke den siste. Jeg faktisk dukket unna den nymoderne 3D-serien
da jeg lette etter i Mumindalen. Den litt for nymoderne barne-TV for meg. Tydeligvis det som kom før heller ikke det beste. Bare se forskjellen på deg. Hvorfor hadde du stolt på? Dette var det 3. forsøket på en animert serie. Produsenten Dennis Lifson måtte tydeligvis, ifølge det som står skrevet her, tigge for å få omarbeidet serien til en TV-serie. Dennis fikk disse rettene da Tove og Lars, broren henne, fikk se arbeidet han hadde gjort på Alfred J. Kvak. Ikke spør meg hva det Lifson arbeider på den nye serien med Teleimage Japan, Telescreen Japan og Telecable Benelux BV, og sikkert flere. Han hadde tidligere arbeidet på Teleimage Japan, og regissøren Hiroshi Saito viste tidlig interesse for denne Mumin-serien. Da et kort utsnitt av animasjonen ble vist for Tove, kommenterte hun ifølge Lifson: "De lever jo!" De lever ju. Nimmer nok. Under utviklingsfasen sendte Tove og Lars Jansson så mye som de kunne til studioet. Som prototyper, fargeprøver og bakgrunner. Hver ferdigskrevet episode ble sendt til Lars og Lifson, som så gjennom han og sendte han tilbake med eventuell tilbakemelding. TV-serien ble vist i Japan 12. april 1990 og ble fremdeles vist selv da Golfkrigen hendte. Den ble vist i Sverige i august 1991 og i Finland september samme år. Deretter var den omsett til andre språk overalt i Europa i 2000-tallet, inkludert engelsk. Visse episoder har blitt sensurert i noen land, men i senere tid har de blitt sluppet ut. Det nok Wikipedia-lesing for deg? Godt. La meg snakke om min erfaring. Jeg elsker det jeg har sett. Det kan være for at jeg ikke har lest bøkene ennå, og derfor får ikke bok til film klage effekten. Jeg vet at disse 2 karakterene ikke fra bøkene, og hele soga om flyet som går gjennom hele sesongen heller ikke fra bøkene. Men for meg nå likte jeg serien likevel. Jeg får oppdatere deg da jeg leser bøkene. Akkurat som musikken hele serien bare koselig. Du ser på disse vennene som har det kjekt, og du minnes gode tider for barndommen. Du kan se en liten refleksjon av livet ditt. Dette kommer veldig an på hvordan du har blitt oppdratt. Siden den fra 1990, synes jeg at hele serien har en nostalgisk stil til seg. Den har litt av den nostalgiske VHS-effekten. Faktisk, da søsteren min så meg se på serien, spurte hun om det var VHS. Men den fortsatt i høy kvalitet. Og det bare vakkert! Se på det her! De fleste episoder har tilfeldige soga, men noen ganger bare sogene for flere episoder. Omtrent 20 episoder basert på Tove og Lars Jansson sine verk. Resten originale. Sogene ikke kompliserte. Mange kunne ha hendt i dagliglivet, i alle fall litt. Men det også mange unaturlige element som kombineres til en vidunderlig verd å skåde inn i. Det 2 sesonger totalt, men sesong 1 mer enn nok i seg selv. Jeg har ikke sett sesong 2 ennå, men tydeligvis var Dennis Lifson veldig kritisk mot denne sesongen. Jeg har sesong 2 både på japansk og norsk, men i den japanske har ikke undertekster, så om jeg vil forstå det jeg ser på, må jeg se på den norske. Problemet at siden jeg nå vant med de japanske reisene, høres alle dubba ut som parodier. Samme går for den engelske dubben. Det høres ikke ut som det samme. Ja, Mi, kimi mo okite ta no ka? あんたの大声で目が覚めたのよ。 Oh, little Ma, you're up. It's hard to stay asleep with you yelling. Men kompromiss får bli lagt. De lagde også en hele film, som jeg ennå ikke har sett, men jeg glad for at den eksisterer. Det står at det en forløper åt serien, som gir mening siden den basert på den første boka i Mumin-serien. Teknisk sett den andre, men den første boka mer en bok 0 i serien. Dennis Lifson prøvde også å lage en T-film, men Sofia Lifson, brordotter åt Tove, gav ikke løyve til det. Etter jeg så ferdig serien, gikk jeg på internettet for å se hvordan kulturen
rundt Moomin der. Det meste du kommer til å se om du søker opp Moomin produkt. Produkt overalt. Helt siden i Mummindalen kom ut, ble folk helt gale over Moomin i hovedsakelig Finland og Japan. Moomi Boomi. Det her kaller de det på finsk. Moomin Boom kaller de det på engelsk. Fra 2017 selger de omtrent 700 millioner euro verdt i produktet hvert år. Ellers finner jeg en wikier og guider. Det nærmeste vi kommer samfunn fra det jeg har sett r/Moomins, Reddit-sida til alt slags Moomin-relatert. Men det ser ikke ut som det den mest aktive sida. Bare 24 000 der. Likevel det som der ganske interessant. Fra humor til produkt, igjen til tatoveringer, til politikk. De hadde alt der. Det det meste jeg har sett. Kanskje noen løgnede finske eller japanske sider har mer samfunn om Moomin, men i den engelsktalende verden så dette alt. Jeg grunner om dette som Pusur har det, at produkt om karakteren har strekt mye lengre enn karakteren selv. Hvor mange som eier Moomin-produkt vet hvem de Det så mange kopper og sokker at folk kan bare kjøpe det uten å vite hvem karakterene siden det ser fint ut. Kanskje ikke. Nå, det en ting som ukjent for de fleste Moomin-entusiaster, og det navnet på den som komponerte musikken for i Mummindalen. Men den videoen har blitt lagt allerede. Om du vil, se den. Den har engelske undertekster om du ikke kan finsk. Kort sagt, det var Sumio Shiratori som var komponisten, med sang fra kona Emiko. Til sammen lagde han om lag 260 sanger. Og de sangene, de vidunderlige. Om du søker opp sangene på YouTube, kommer du sikkert som jeg å finne Moomin Music-kanalen, med muligvis andre kanaler her og der. Dette ikke offisielle kanaler, og samt musikken. Det disse kanalene har lagt ut rekonstruerte versjoner av noen med navn Fibras, og kanskje andre. Disse versjonene ganske like det originale, men det ikke helt likt. Dessuten har bare 140 stykker blitt rekonstruert. De andre 120, hvem vet? Men frykt ikke. Flere album har blitt lagt ut gjennom tidene, inkludert en for 15 dager siden, da jeg filmet dette. I disse kan du høre de fulle sangene, som var en heilag erfaring for meg. Om du ser på serien, når du ferdig, gå til archive.org-siden og hør på musikken. Om du liker musikken så mye som jeg gjør, så en god. Men hvorfor han det? Først sammenhengen. Jeg glad da jeg ser på disse skapningene, og da jeg hører musikken, knyter hjernen min det sammen med glede og stor fred. Det hjelper også at musikken veldig fredelig i seg selv. Det kan være derfor da musikken blir verklysten og intens, at kontrasten treffer deg så veldig hardt. Vi kan bare se på dømme i stedet for å grone. Moomin Tani Fuyu. Dette musikkstykket som spiller helt i starten og slutten av sesong 1. Fuyu japansk for vinter, og passelig så spiller den i vintertida pluss minus andre ganger. Sangen mystisk og frosen mye av tida, og spiller de samme motiver om og om at. Men hør, våren kommer. Dette kan du høre med pianostemmen som kommer inn. Selve harmonien ikke veldig innfløkt, men den trenger ikke å være det. Sammenhengen alt en trenger. I alle fall alt jeg trenger. Jeg arrangerte det for piano, men det ikke 100% likt. Jeg ikke profesjonell. Ja, dette var en kort episode om Moomin-trollen.
Jeg tenker at da jeg leser gjennom bøkene, pluss spillebøkene, pluss tegneseriene, så kan jeg lage en utvidet versjon uten å frykte å bli spolert. Men, som sagt, jeg er for fattig til å kapre deg. Ja, ja. Og om du gjør den samme bløreskapen og ser på meg om at, så sjåast vi da.